Halla folkens, velkommen tilbake til en ny video på kanalen. I dag, nå, hvert øyeblikk om 5 minutter skal jeg dra, for jeg skal klippe håret mitt, og jeg skal farge håret mitt, så jeg tenkte jeg skulle bare mekke sånn liten vlogg, så dere får se før og etter. Men akkurat sånn ser jo håret mitt ut nå, den er bare veldig slett, og henger ned. Jeg synes det er liksom fargeløst, egentlig. Se på håret mitt, liksom, det er sånn slett, og jeg synes ikke det er noe fint i det hele tatt, og jeg har hatt det sånn par år nå. Så da stikker jeg ned til frisøren nå. Jeg er egentlig veldig spent og gruer meg litt, for jeg håper ikke det blir klippt for mye, og håper ikke jeg blir misfornøyd, jeg håper ikke fargen blir feil. Så vi får bare se når vi kommer tilbake. Jeg gleder meg til å se sluttresultatet. Nå har jeg ingenting i håret, jeg har nettopp børstet det og sånt. Dette her kommer jo ikke til å bli verdens lengste vlogg da. Så jeg er litt trøtt og sliten, jeg har ikke sovet noe i dag, så nå er jeg akkurat nå, så jeg har bare spist litt mat og sånt. Forresten så skal vi tur til Simen etterpå, så i dag drar vi dit, og så skal jeg være her en ukes tid før jeg kommer hjem igjen. Så skal jeg til Palmesus i Kristiansand om cirka 9 dager. Har du forresten smakt de her? De er fantastisk gode. Men samme det, nå må jeg stikke ned til frisøren. Sånn, da er jeg ferdig hos frisøren. Jeg ble litt usikker på om det syntes i det hele tatt på kamera hva jeg har gjort. Men jeg har tatt og klippet det litt, ikke så veldig mye, så jeg har hettestripet det. Lyse striper. Det blir jo mye mer liv i håret med en gang. Kanskje ikke så veldig forskjell på håret bak. Men det blir jo i hvert fall noen stripeforskjell. Ja, jeg synes det blir mer liv i håret generelt, ja. Det er der det syns mest, er faktisk under her. Så der har jeg en sånn skikkelig lys stripe. Prisen på det her er på 1400 kroner, liksom. Jeg ble litt bleikere, så jeg fikk litt mer liv i håret. Jeg er fornøyd, jeg. Gjerne si deres mening, om dere ser noen forskjell i det hele tatt. Gjerne gi tilbakemelding på det, folkens. Og så snakkes vi i en annen video om ikke alt for lenge. Ha det godt!